Med folkeblikk speide han utover hoppbakken som han er ansvarlig for under helgas renn. Å være rennleder betyr at han er ansvarlig for at bakken er ferdigpreparert når hopperne kommer. Det betyr at alle installasjoner i forbindelse med det tekniske gjennomføringen av rennet også skal være på plass. Så det er veldig stort forarbeid. Det er den første og største oppgaven, og under rennet så er jeg da et medlem av juryen og ansvar for at rennet går etter de regler som vi har å forholde oss til. Det følger med en del ansvar og press med å være rennleder, men Fidjestøl tror han vil takle dette bra. For meg så har jeg vært i denne situasjonen både som hopper og nå som leder, så jeg føler at jeg har en god bakgrunn for å kunne ta sånne beslutninger, og så vet jeg jo at jeg ikke er alene, at de jeg har med meg er veldig trygge på dette, og han som er TD her er på en måte et forbilde for meg, og en som jeg lærer veldig mye av, så jeg føler meg veldig trygg i den posisjonen. En av utfordringene til rennlederen er å avgjøre hvor stor fart skihopperne skal ha. Det tror jeg er veldig avgjørende av forholdet, hopperne som hopper, og en totalvurdering. Men det er jo klart at vi ønsker også lange og gode hopp, så det er det vi legger opp til. Og jeg mener jo absolutt at skal du vinne et World Cup-renn, så må du tåle å hoppe langt. Men det skal ikke være uansvarlig. Du skal komme ned i bakken på en ordentlig måte. Fidjestøl er selv tidligere verdensmester i skiflygning fra 1988, og tror han kunne hoppe langt også i dag. Jeg hadde landet bånd, det vet jeg ingenting om. Jeg er glad for jeg fikk den tiden jeg hadde, og det hadde det moro da. Men det er jo klart at når jeg ser bakken sånn som han ligger nå, så skulle jeg ønske han var en 20-25 år yngre.